Jeg vil takke for en spennende debatt og en positiv mottakelse i forhold til den problemstillingen som tas opp, både av de andre representantene og fra statsråden. Når en gjennomførte opptrappingsplanen, så var det selvfølgelig en veldig stor fokus på det som var et av hovedgrepene, nemlig å bygge ned de store sentrale institusjonene og bygge opp gode desentraliserte tilbud. Dermed så kan man på en måte se at psykiatrien i de siste årene har vært en veldig fokus på den pasientgruppen som har behov for et mer eller mindre permanent botilbud i kommunene og mer eller mindre permanent tilknytning til psykiatrien. Det gjør jo at vi veldig ofte kan glemme at det å ha en psykisk lidelse også innebærer at en har en psykisk lidelse, oppsøker psykiatrien, får behandling og blir frisk igjen. Nettopp at får en den rette behandlingen til den rette tiden, så trenger det ikke være en lidelse, men trenger kontinuerlig behandling som innebærer at en har en sykdom at en må ha spesialiserte botilbud, nærhet til distriktspsykiatriske senter osv., men rett og slett en sykdom som en får en advokatbehandling for og blir frisk. Derfor så er det også en utfordring at en del som da møter en psykiatri og et psykiatrisk tilbud som ikke er tilpasset den lidelsen som de har, opplever at de får ny og ny behandling som ikke virker. Det vil til slutt føre til at pasienten blir på mange måter behandlingsresistente og ikke tror lenger på at det er mulig å bli frisk, og kanskje også utvikle andre lidelser som følge av dette. Det er også en av hovedgrunnene til å ta opp denne problemstillingen, fordi vi også har fokus på at psykiatri eller psykiske lidelser er noe en kan få behandling for. Det er viktig å få rett behandling til rett tid. Mitt avslutningsspørsmål til statsråden blir, når jeg vet at det er overlevert en plan for implementering av dokumentert behandling for tvangslidelser til Helsedirektoratet, og mitt avslutningsspørsmål til statsråden er: på hvilken måte vil denne planen bli fulgt opp i det videre arbeidet?